Ja, velkommen til andre time i dag, onsdag 9. september. Så i forrige time så pratet vi om funksjoner. Jeg ble litt ivrig, og vi lærte mye nyttig. Litt mer enn det som stod i læreboka, men mer enn det som finnes om funksjoner. Det er enda mer der ute som vi kan lære hvis vi har lyst. Det vi skal lære nå, det er altså litt grann sannhetslogikk, eller boolean logic. Og det trenger vi for å kunne jobbe med det som er det viktigste, kanskje, i programmering, som er betingelsesdrevet kode, altså. Hvis noe, så gjør vi det, eller så gjør vi noe annet. Eller også kjent som bare if-else. Den konstruksjonen, en sånn kontrollstruktur, pluss løkker, da har vi det vi trenger for å lage programmer som gjør ting som vi ikke klarer å gjøre manuelt. Uten det på plass, så blir bare programmer litt raskere enn det vi gjør selv. Men i det øyeblikket vi kan begynne å teste betingelser, ja, for eksempel hva en bruker har sagt, eller hvilken dato det er, så skal vi gjøre ditt og datt, og i tillegg kan lage løkker rundt her, da begynner det å bli bra. Så vi lærte jo å definere funksjoner med def, også funksjonsnavnet, kanskje noen parenteser, og så kolon. De kolonene kommer vi til å se igjen når vi kommer til if, og for og while. Det brukes på samme måte at når du har den første linja som definerer starten på if-en din, så avsluttes de med kolon. Og den type konstruksjon vil du se hele veien da. Bare så vi er klar for det. Men jeg tenkte vi skulle ta litt sånn her boolsk, eller sannhetslogikk først. Dere har hørt om, på norsk så sier vi jo og, på engelsk så sier vi and, men nå tenker vi egentlig på den logiske operatoren and. Og den er sånn at hvis to ting er sanne, så er resultatet av de to også sanne. Så et sånt spørsmål det kan være, er det onsdag i dag? Ja, det er sant. Og så kan vi spørre om ukenummeret som jeg ikke husker da. 37. Og hvis begge de to er sanne, så er det sammensatte uttrykket med and imellom også sant. Begge deler er sant, og da er det sant. Hvis en av de er usanne, så vil lyge litt, da er det sammensatte uttrykket usant. Hva er det vi egentlig prøver å få til her? Det ble jo veldig sånn abstrakt. Jo, poenget er at når vi skriver kode, så vil vi gjerne teste flere ting. Er den personen her Per? Er han over 40, bor han i Molde. Hvis alle de tingene er sant, da skal vi gjøre noe spesielt med han. Og for å få til en sånn betingelse, så er det altså and som er imellom. Og hvis en av de betingelsene er feil, for eksempel han er under 40, ja, da faller han ut, for da tilfredsstiller han ikke alle kravene. Men hvis det er sånn at vi er ute etter de som bor i Molde eller Ålesund, ja, da må vi bruke eller. Da sier vi or. Og så kan vi kombinere det her, ikke sant? At to betingelser må være sanne, men den tredje kan være frivillig. Optional, altså sann eller usann. Og etter hvert som dere ser kodeeksempler, så blir det her helt logisk. Men til å begynne med kan vi ta noen banale eksempler. Da skal jeg dykke inn i læreboka, ned på Memorizing Logic. Og her er læreboka litt sær, synes jeg da. For den ber oss å memorere de tabellene her nede. Det er greit nok at dere kan operatorene, den lista som står her nå rett foran oss, at når vi skal ha to betingelser som begge to må være sanne, så bruker vi and imellom. Og det gjør vi ved å skrive and. Ikke med og-tegn eller noe sånt, men ved å skrive and. Og dette er forskjellig fra språk til språk, så begynner vi med et annet språk, så vil dere kanskje få beskjed om at i stedet for and, så bruker dere to og-tegn. Men det er bare litt sånn forskjellig syntaks. Ideen bak er den samme. Hvis det er to betingelser hvor den ene må være sann eller den andre, altså han Per her, han må være enten fra Molde eller Ålesund. Det er greit, men Oslo er feil. Da tester du. Først, er han i Molde? Nei.
Er han i Ålesund? Ja. Og da er det til sammen ok. Men hvis begge to blir feil, for han Per han er i Oslo, så begge testene blir feil. En feil eller en annen feil, summen av det blir feil, fordi at han her var i Ålesund. Nei, han var i Oslo. Unnskyld. Med litt gode eksempler så får vi det til. Ikke lik, helt banalt. Når noe ikke er likt hverandre, så er det ikke likt hverandre. Når noe er likt, så er det likt. Tenk på en talltest på alderen til han Per her. Age, og så to likhetstegn, lik 40. Det er bare sant hvis han faktisk er akkurat 40. Og hvis ikke, så er det usant. Så kan vi kombinere det her med større eller mindre enn. Og så har vi de to ordene, true og false, som rett og slett da bare er sann eller usann. Og når vi da tar og kombinerer det her, så er poenget at resultatet av alt det her blir da true eller false. Så før jeg kjører videre nå, så skal jeg hoppe bittelitt tilbake hit, og så skal jeg hoppe inn i Python-tolkeren, og så skal jeg gjøre en sammenligning. To er mindre enn fire. Er det sant? Ja, det er ingen som tør å si det, men det er mange som rister på hodet. Siden det er sant, så er resultatet true. Så Python tar den sammenligningen, sjekker for oss, og gjør det om til true, som er en verdi. Og den verdien true, den kan vi bruke etterpå i en if-test for å bestemme om vi skal gjøre noe eller la være å gjøre noe. Hvis det er sant, så går vi videre. Hvis det er usant, så går vi ikke videre. Og da kan vi selvfølgelig snu den der. Og si at 2 er større enn 4, og det er selvfølgelig ikke sant. Da får vi false. Og så kan vi begynne å kombinere de her tingene med flere tester samtidig. Og det er da vi trenger de her and. La oss bare si, ok, den der var sann. Og så skal vi også teste at 3 er mindre enn 4. Og det er sant fordi at begge to er sanne. Hvis en er usann, så blir hele uttrykket usant. Det er litt sånn, det er en definisjonssak egentlig, men det er litt logisk at hvis vi krever at begge to skal være sanne og en av de er feil, så blir på en måte summen av det feil. Hvis dere sitter og lurer på logikk, hvordan programmet ditt vil oppføre deg, så gjør du sånn som jeg har gjort nå. Du setter deg ned i Python-tolkeren, og bare skriver det og ser hva resultatet blir. Åja. Og så må du etterpå skjønne hvorfor da. Det er en fordel. Og hvis du fortsatt ikke skjønner hvorfor, så spør du en medlem, eller så spør du meg. Jeg trodde dette skulle bli sant, men hvorfor blir det ikke det? Så får du svar. La oss hoppe tilbake til læreboka et lite øyeblikk. Og det her er det han ber oss da memorere. Det blir litt dumt, men for noen av oss så kan det være greit å ta og lære seg noen av linjene. De her er åpenbare at hvis du bruker not, da skifter du sannhetsverdi. Så hvis du sier not false, da får du noe som er true. Det der var noe veldig rart. Ja, men ok, la oss gå tilbake hit da. La oss se på den her. 2 er større enn 4. Usant. Men hvis jeg vil negere det, hvis jeg sier not, så får jeg true. Og hva er det her nyttig? Jo, det kan være veldig nyttig. X er lik 41. Nei, det er et dumt eksempel, for det er alderen til han fyren vi er ute etter. Alderen er 41. Så er vi ute etter alle folka som er... Sjekker om alderen er større enn 40. Ja, han er større enn 40. Men hvis vi vil dele gruppa i to da, da har vi to muligheter. Vi kan selvfølgelig gjøre sånn og snu sjekken vår der, men det er mye, mye enklere å bare si not. De som ikke er over 40, ja, de er jo 40 og mindre. Det er det det betyr. Men du har først en test som gir deg en gruppe, og så sier du at du skal ikke ha den gruppa, alle de andre. Så kan vi begynne å leke med alderen, kan vi sette alderen til 39. Er det sant at han der ikke
ikke er eldre enn 40. Ja, det er veldig sant, for han er definitivt ikke eldre enn 40. Han er mindre. Så da sjekker vi da. Er alderen større enn 40? Og så sier vi not for han. Og det er jo sant. Hele poenget er at vi kan teste på egenskaper til ting og tang. Og det her gjør vi hele veien. Og hvor mye vi bruker not, det er litt opp og ned. Men vi skriver i hvert fall kode sånn som det her og sjekker. Er alderen mindre enn 40? Ja, det var sant. Da har vi fått den ene gruppa. Og så kan du si at du vil, er alderen større eller lik 40? Så kan du gjøre sånn. Men noen ganger så er det da vel så greit å bare si not. Jeg vil ha alle de som ikke er under 40. Men han her var under 40, for han var 39. Så not, den tar bare en sannhetsverdi og snur det om. Og det er en veldig fin måte å dele en gruppe i to på. For dere så at den andre måten var at jeg brukte to forskjellige. En som er mindre enn, og en som er større enn eller lik. Og det er faktisk litt mer arbeid å passe på at man gjør det rett der. Men sier du not, så vet du at du får akkurat alle de andre. Åpenbar, så not, den er helt veldig fin. Or, altså den ene betingelsen, eller den andre, eller begge må være sanne. Og det er åpenbart, og jeg prøvde å vise det med det her eksempelet med han Per, som må bo i Molde eller Ålesund. Men i alle fall, ideen da er at så lenge en av sidene er sann, så er det sant. Så hvis det er true på venstre sida, på begge sider eller på høyre sida, så er det sant. For at et eller-uttrykk skal være usant, så må begge betingelsene være feil. Så han her er Per som bodde i Oslo. Bor han i Molde? Nei. Bor han i Ålesund? Nei. Altså bor han ikke i Molde eller Ålesund. Og hvis du holder på med alder, så kan han ikke samtidig være... Ja, vi kan ta det. Vi kan sjekke om alderen er mindre enn 40. Eller større enn 40. Hva betyr det? Jo, det betyr at jeg er ute etter en fyr som ikke er 40. Ikke sant? Enten så er han mindre enn 40, eller større enn 40. Og det der var sant. Vi bare gjentar at agen var 39. Ja, ok. Jeg tror vi kan, hva var det? Import. Det går an å definere et alias for det der, men vi kan gjøre sånn også. Hvis vi sier and, så blir det falsk selvfølgelig, usant, fordi at han fyren her, han er, ja, han er under 40, men han er ikke over 40. Ja, greit, la oss nøye oss med det. For noen så er det her litt rart, men så lenge en av betingelsene er sanne, så er alle sanne. Når du sier and, så krever du at begge betingelsene skal være sanne. Og for en fyr, hvis du tar det her eksempelet med bosted, så funker det innmari dårlig, for det er vanskelig å bo to steder. Men du kan godt sjekke at alderen er 40, og at han bor i Ålesund. Da har du hooket ut en fyr. Og da skjønner dere det at det eneste som gir sant resultat, det er når begge sidene er sanne. Og det her gjør dere hele tiden. Når dere prater om ting og tang, så sier dere at det må være sånn og sånn. Og da forventer du at begge deler er sant for at resultatet skal bli sant. Og så har vi noen som er veldig vanskelig. De her synes jeg ikke dere behøver å pugge. Not or, eller not and. Altså du sier not, og så har du or inni betingelsen din. Skal du pugge det her? Nei, egentlig ikke, fordi at det er bare å se på det som er inni først, hvilken verdi får det, og så negerer du det. Du trenger ikke memorere det. Det som er rart med den her, det er at det da bytter om at det er false, false som gir true, men det er jo helt åpenbart fordi at du negerer, så det er bare false og false som gir false, og så sier du not. Ja, nei, vi gidder ikke bruke noe tid på det, og ikke på den der heller.
Hva med den da? Hvis du sier at ok, du skal sammenligne venstre og høyre sida om de er like eller ei. Eller ikke like her. Og eksempelet er med 1 og 0. Her kunne eksempelet vært hva som helst. Det kunne vært 10 og 9. Det kunne vært to tekststrenger. Det kunne vært forskjellige ting. Det den her viser er at rekkefølgen har ikke noe å si. Sammenligner du 1 og 0, eller 0 og 1, går for det samme. Rekkefølgen har ikke noe å si. Hva som er på høyre eller venstre side, ingenting å si. Og ja. Om du sammenligner 0 og 0, eller 1 og 1, og heller ingenting. Ja. Det er litt grann dårlige eksempler. Samme med er lik. Rekkefølgen har ikke noe å si hva du har på hvilken side. La oss hoppe tilbake hit. Bare gjenta. Age er 39. Age lik 40. Er det sant? Nei, herregud, det er et dumt spørsmål. For at vi har nettopp sagt at han er 39. Er han ulik 40? Definitivt, det er sant. Er han lik 39? Ja. Er han ulik 39? Nei. Og så, nå har vi på en måte vist de åpenbare likhet og ulikheter, og så bytter vi om rekkefølgen på argumentene. Er 39 lik age? Ja. Det har ikke noe å si hvilken rekkefølge kommer. Prøv å få det inn. Det er på en måte det som er viktig her. Når du gjør en test, så har det ikke noe å si hvilken rekkefølge du tester for de operatorene her. Og er den ulik? Nei. Er den ulik 40? Ja. Enkelt. Null problem for dere. Læreboka insisterer på at dere skal drive og pugge det her. Jeg tror ikke dere trenger det. Jeg tror dere er voksne nok. Men kanskje for veldig unge, for barn kanskje, så er det et problem. Jeg er ikke sikker. Ok, la oss ta noen eksempler fra læreboka før vi går til if. Poenget med de her er rett og slett at du setter deg ned og sjekker om du klarer å svare på det før du tester. Så true or true, det gir. Ja, vi prøver bare noen kjappe nå. Du må være litt rask å svare. Så det var true, ja. False og true. False. Ja, veldig bra. 1 er lik 1, og 2 er lik 1. False. Ja, veldig bra. Ja, dette går jo kjempebra. Og så må vi ikke bli forvirret på 4-eren. Test er lik test. Ja, det er true, altså. Det blir jo ikke vanskelig det her før du begynner å komme ned til kanskje den der siste her. Skal vi se om jeg klarer å lime den inn uten å kjøre den. Når det kommer veldig sammensatte ting som det her, hva gjør du da? Du kan selvfølgelig trykke enter nå og få Python til å gjøre det for deg, men for å skjønne det, så må du bare begynne innerst. Så skal vi se, hvis jeg gjør sånn nå. Jeg bare sier print, og så setter jeg single, enkle hermetegn utenfor. For da får du den fine egenskapen at jeg har gjort dem til en tekststreng, så dere får ikke vite svaret. Ok, så nå skriver vi bare ut tekststrengen. Og så begynner vi å jobbe da. Er Python lik fun? Ja, så jeg synes jo det, men rent sånn programmeringsmessig så er det false. Veldig bra. Er testing lik testing? Ja. Ok. Da har vi kommet så langt, da har vi forkortet det litt. Og så tar vi den inni der, true or false. Ja, det er true. Det er fort gjort å gjøre feil, men enten sier det eller imellom, så er det nok. Ok. Not true. Det er false. Og så kan vi egentlig avbryte allerede nå fordi at det står and imellom, men for å være veldig pinlig nøyaktig så kan vi jo ta 3 er lik 3, det er true. Og true og false? False. Ja. Veldig bra. Kjempebra. Sånn gjør dere det. Og så kan man selvfølgelig da sjekke til slutt. Yay! Vi klarte det. Så vi tok den vanskeligste vi med en gang.
Det er på det nivået det er. Vi har en intuitiv forståelse, men av og til så må du ta det med ro. Og så må du passe på hvilke tester du har. Og ofte så er det sånn, et objekt, en person har flere egenskaper, alder, bosted, inntekt, et eller annet. Og du skal teste flere av de tingene. Bare pass på at du bruker riktig operator imellom. At når du vil ha begge to til å være sann, så bruker du and. Hvis du bare vil ha en av de trenger å være sann, så sier du or. Og så videre. Men bare, dere vet hva dere har lyst til å teste. Og hvis dere er litt utrygg, så går dere til Python-tolkeren og leker sånn som jeg gjorde nå. Ja. Ja, han sier bla bla bla. Men jeg synes allikevel dere skal gå gjennom alle de eksemplene også. Jeg synes det. Nå skal vi gå tilbake hit, og så skal vi se hva vi skal gjøre. Vi skal klare å gjøre det her. Så vi tar what if. Altså, if. I programmering så sier du alt, i nesten alle språk, så er det if. Og så er det en betingelse. Og hvis betingelsen er sann, så gjør vi noe. Så nå har vi holdt oss til han her alderen til han fyren. Så vi skal være litt slemme med han. Så da tar vi vekk. Her skal vi kalle det, skal vi lage en ny funksjon? Ja. Og den kan vi lagre som. Og da kaller vi den for if med mer. Og så tar vi, først så setter vi betingelsene våre. Vi kan holde oss til alder. Her har vi en fyr som er 39. Og for moros skyld så kan vi angi en location. Molde. Der er vi en problem. Så nå prøver vi å sette på mikrofonen igjen. Så det første vi kan si til en sånn fyr som det her, at la han være 41, for at det er noe som skjer når han passerer 40. If age større enn 40, altså alle de stakkarene som er større enn 40, de får beskjed om det her. Hva da? Jo, for eksempel, du får beskjed du er gammel. Ikke sant? Det gjelder bare ikke så mange lokale her da, men vi får se. Etter hvert så blir dere gamle også. La oss kjøre det her. Python, if med mer. Så du er gammel. Og da skjønner jo dere at hvis vi sier, ja. Hvis han, ja, vi kan ta 39 da. Det hadde gått bra med 40 også. Hvis vi kjører skriptet på nytt, så sier han ingenting. Ikke sant? Han er ikke gammel. Men hadde det ikke vært fint å kunne sagt det da, at han ikke er gammel? Du er ung? Jo, det er jo naturlig. Ok, hvordan løser vi det? Ja, ikke sant? Du, ja, men kjempebra. Så det er en som foreslår else her bak, og så har vi forslaget if age er mindre enn. Ja, kjempebra. Så vi tar begge to, vi. For det er noen her som har kanskje programmert før, og så er det noen som har programmert ikke så mye. Så vi sier at hvis alder er mindre enn 40, så sier vi du er ung. Og da skriver du ut du er ung. Ja, veldig bra. Og det der er en kjempebra start. Men siden det er et programmeringskurs, så skal vi lære den måten man vanligvis gjør det på. Og det er at man deler det i to grupper. Hvis betingelsen er sann, så gjør du det ene. Og hvis den ikke er sann, så gjør du det andre. Og ulempen med den løsningen her, det er at vi mangler ett tilfelle. Han stakkars fyren som er 40 da. Ok, det kan vi løse. Ja. Og si mindre eller lik. Da får vi på at han er fortsatt ung når han er 40. Men når det har passert 40, da er det ikke håp. Men i stedet for å holde på sånn, så var det en som viska til oss her at du kunne si else. Så hvis den ene betingelsen gjelder, så skriver vi ut du er gammel. Men hvis han ikke er gammel, da er han jo definitivt ung. Enten så er han eldre 40 og gammel, eller ung. Du er ung.
Og så for moros skyld nå, så kan vi ta at er det sys-arg ligger? Husker dere det som har holdt på med det her, eller OS? Ja, bra. Og så ja. Script age. Da gjør vi den unpackinga. Kan location kan bare stå foreløpig. Det er en typisk ting vi gjør. Sant? Vi henter input fra kommandolinja, eller vi spør brukeren. Det er ikke så nøye, men vi henter litt input, og så gjør vi et eller annet basert på det. Og så kan vi skrive ut alderen din. Alder er kolon. Age. Bare sånn han vet det. Og så kjører vi skriptet med alder 30. Og denne feilen kommer den til å gjøre mange, mange ganger. Og da sier han, for det første så skriver han ut din alder er 30, sånn som jeg snakket om. Python, den kjører koden så langt den kan til det kommer en feil. Men så står det altså på linje 9, i if-testen age større enn 40. Vi kan ikke sammenligne streng med int, står det. Ikke sant? Og det kan vi jo ikke. Vi kan ikke sammenligne en tekststreng med et tall. Eller du kan gjøre det, men det blir egentlig ubestemt. Så da må vi huske på at age int, jeg bare gjør det sånn for å være helt tydelig, at alt som kommer fra kommandolinja eller input, absolutt alt som kommer fra input eller kommandolinja, er tekst. Selv om de skriver et tall. Så blir det konvertert til tekst for Python, og du må gjøre det om til tall igjen. Så da har vi den. Vi har gjort om age til et heltall, integer, og da går det mye bedre. Din alder er 30, du er ung. Ja, dette går bra. Hvis du synes at det var litt irriterende å introdusere en ny variabel, så kan du bare overskrive den gamle verdien. Og det der gjør vi veldig ofte. Jeg vet ikke om dere har gjort det selv allerede, men du sier at variabelen din skal være lik variabelen gjort et eller annet med. Så hva skjer egentlig? Jo, høyre siden her, den evalueres. Så tar du variabelen age, som er en tekststreng. Du gjør den om til et heltall og får det heltallet. Og så sier du bare at age skal være lik det. Så det er det er ikke noe sånn begrensning om at du ikke har lov til å bruke den samme variabelen på venstre og høyre side, for at høyre side gjøres først, du får et svar som tilordnes. Og da slipper vi å si age int der. Du er fortsatt 30 og du er ung. Og så har vi jo den her location. Vi har kanskje lyst til å si noe mer. Du er fra Molde. Du er ikke fra Molde. Litt kjedelig, men la oss gjøre det. Og da kan vi ta en ny if-test inni den blokka hvor vi var. Eller vi kan gjøre det utenfor. La oss gjøre det utenfor først. If location er lik Molde. Husk på kolon. Print. Du er fra Molde. Og så bruker vi else. Men vi kunne brukt en if, sånn som er foreslått, men else er litt mer effektivt. Du er ikke fra Molde. Legg merke til at nå vet vi ikke hvor han er fra. Vi vet bare at han ikke er fra Molde. Eller du er fra, for moros skyld, så kan vi skrive ut location, og så kan vi si yeah, bak der. Vanligvis så går jeg ikke rundt og sier sånne ting. Det er fordi at jeg er gammel. Jeg vet ikke. Og så skal vi gjøre det litt morsomt, så må jo location også være input her oppe. Så nå tar vi en alderen og lokasjonen, altså stedet han er fra kommandolinja, og så skriver vi ut et eller annet. Så han er fortsatt 30, og han er fra Molde. Du er ung, og du er fra Molde. Yay! Og så sier vi 50, Oslo.
du er gammel. Og så burde det selvfølgelig vært nei da bak Oslo eller noe sånt, men whatever. Hva hvis du har lyst til å gi en spesiell hilsen til en fyr som er fra Molde og under, 30, under 40? Ja, da må vi fortsette her da. Vi kan ta den først da, spesialhilsen øverst. Så, alder under 40, var det vi holdt på med fortsatt. Og location lik Molde. Begge deler. Han er ung og fra Molde. Print. Du er, skal vi se om vi får det til, hyperkul. For eksempel. Vi må bare se om det der funker. Skal vi ha han der? Du er hyperkul og ung og fra Molde. Yay. Skal vi se om jeg klarer å skrive OS system. Og jeg lover at jeg skal lage et alias for deg, så jeg slipper å skrive det her hver gang for å komme øverst. Ja, jeg driver og kjører det på kommandolinjen, så da kan jeg bare se om det. Yes! Men! Nå har vi altså han her fyren som er under 40 og fra Molde. Så kan vi selvfølgelig behandle alle andre likt. Sånn. Og så kjører vi det, og så glemte jeg kolon. Det er litt fordi at jeg har holdt på med et annet språk tidligere, hvor vi ikke var nødvendige med de der, og da blir det sånn at man glemmer det av og til. Og så har vi glemt å lagre, ja. Det er greit å gjøre. Sånn. Du er hyperkul, ja, men han skulle være da fra Oslo, var det vi skulle prøve. Oslo. Men det er litt kjipt å behandle. Altså, det er bare de fra Molde som er under 40 som skal få denne meldingen om at de er kul. Vi har kanskje lyst til å gi det til noen andre. Kanskje alle fra Molde skal få lov til å få det. Nei. Ja. Nei, jeg vet ikke. Vi kan teste på et eller annet. La han gi en melding til de som er fra Ålesund, da. Går det bra? Jo, det støtter ut F8 der, så det går fint. Så vi skal sjekke, enten så er han også under 40 år fra Molde, og så skal vi sjekke om han er fra Ålesund, og til slutt så skal vi ha alle de andre. Ja, klarer vi å få til det med det her? Jo, vi kan gjøre sånn som det her. If location er lik Ålesund. Print et eller annet. Ja. Bare en hilsen da. Hei. Else. Print. Død. Men det blir, selv om det blir en else der og en else der, det blir ikke sånn veldig elegant kode. Er det en annen måte vi kan bruke denne if-en på her for å få enda en betingelse? Altså, det jeg egentlig ønsker er å teste først en betingelse, så vil jeg teste en betingelse til, og hvis ingen av de to betingelsene slo til, så vil min siste else fange. Og heldigvis så er det jo ikke bare jeg som har det behovet for å hilse folk i Ålesund. Du har else if. Så enten så sjekker du linje 9. Han fyren som er under 40 og fra Molde. Hvis han ikke er under 40 og fra Molde, så har du lyst til å sjekke om han er fra Ålesund. Hei du fra Ålesund. Men hvis han ikke er fra Ålesund heller, så tar du til alle andre og skriver den siste. Og sånn som det her kan vi fortsette. Vi kan ha mange sånne betingelser nedover. Vi kan ha en spesialbetingelse for han her fyren som er... Hvilken alder skal det være da? 25? Nå går det bare nedover.
Så nå er spørsmål, nå må dere skjønne hvordan det funker. Nå skal vi gjøre noen eksempler med det her. Og nå skal jeg faktisk ta bort det her nederste biten. La oss bare konsentrere oss om if else. Ja, det er helt greit at vi bruker litt tid, for at, det kan tenkes at det holder med if, at vi tar forløkene på neste onsdag. Ok. Så han er 30 fra Molde. Han er fortsatt überkul. Hvis han er fra Oslo, så hjelper det ingenting. Hvis han er fra Ålesund da. Hei, du er fra Ålesund. Hvis alderen var 25, og han kommer fra wherever, nå går det bare nedover. Ok, hva skjer her? Jo, først så sjekker vi den her alder og locationen. Han var, den passet ikke, og så sjekker vi locationen. Er han ikke fra Ålesund? Og så sjekker vi age. Yes, han her var 25. Og hvis han er 26, så får han bare den. Da. Men nå skal vi gjøre noe nyttig her. Her har vi en fyr som er, han er 25 år og er fra Molde. Hvilken beskjed får han? Du er überkul og nå går det bare nedover. Kjempebra forslag. Det er feil, men det er veldig bra forslag. Nå har det bare nedover. Ja, altså han... Fordi her er... Når du bruker denne else if, så er de utelukkende. Enten den første, eller den andre, eller den tredje. Hvis ingen av de slår til, så blir det den siste. Hvis du skulle ha ditt tilfelle, vi skal gjøre det med et øyeblikk også, så må du skrive det annerledes. Men husk det, else if betyr at du enten første betingelse, eller neste betingelse. Så han her, fyren her, han slår bare inn på den første hjørnet. Nei. Jo. For du kommer aldri dit. Ja. Det er helt riktig. Alderen hans er 25. Men den første testen slår inn. Og du kjører ikke videre. Vær obs på det. Hvis du vil ha den oppførselen at du skal teste hver enkelt ting separat. Så skal vi ta ut den siste biten. Og så gjør du dem til enkeltstående if-tester. At de ikke hører ihop. Hvis vi gjør sånn. Da vil du først få beskjed om at du er überkul, og i tillegg nå går det bare nedover. Viktige forskjell altså. Så hvis du skal ha sånn at du vil treffe alle betingelsene, så må det være separate. Hvis det er sånn at du bare skal ha en av de, at de skal være utelukkende, så er det else if. Da handler det rett og slett om, skal du dele disse tingene opp, eller skal du teste mange separate ting hver for seg? Og her prøver jeg å dele det opp i grupper. De som er überkule, de som det bare går nedover med, de som er fra Ålesund, og så videre. Det er ideen. Ja. Greit nok. Skal vi ta... Vi har 5 minutter igjen. La oss ta en forløkke, og så dropper vi while for i dag. Skal vi se. Ja, men if, else, den skjønner dere. Da er det liksom, hvis en betingelse er sann, så gjør dere det, eller så gjør dere noe annet. Hvis dere vil teste flere betingelser, så må dere bruke if, else if, else if, else if, og så else nederst. Og så legger dere merke til at jeg sier ikke elif, selv om det er det vi skriver i koden. Det er fordi jeg synes det høres så rart ut. Men elif er selvfølgelig en forkortelse for else if. En del programmeringsspråk støtter begge deler, at du kan skrive else if, men hvis vi skriver else if her, så ser du allerede at den er ikke highlightet i tolkeren og så videre, og prøver vi å kjøre det her, så får vi beskjed om at det der, det går ikke noe særlig bra. Men dere kommer til å bruke det masse, så bli trygg på det. Skjønn at hvis du bruker if fulgt av else if, så utelukker du de hverandre nedover. Vil du teste de separat, så må du dele det opp. Ja. Da tenkte vi at du til slutt skulle bare ta en forløkke.
For med mer. Punktum pi. Og syntaksen er, skal vi ta først en funksjon som heter range. 1 til 10. Skal vi printe ut det? For å se hva det er. For med mer. Ja, ok, for at nå er vi i... hvis vi gjør sånn da. Hvorfor det? X var ingenting. Litt overrasket. Help range. Ok. Vi skal ikke være nødt til å bruke x-range. Start, stopp, step. Og step skal ikke være nødvendig. Ja, men hvordan fikk vi den til å bli ei... Skal vi bare bruke den jeg får løk og drite i hvorfor den ikke har lyst til å skrive den ut? For i in range. Kolon, som vanlig. Print. Ja, så jeg vet hvorfor den oppfører seg sånn som den gjør. For range, det gir oss en iterator. Den gir oss ikke en liste sånn i utgangspunktet. Men det er en besvergelse du kan gjøre for å få ut alt sammen med en gang. Men nå får vi illustrert det veldig fint her uansett. Tallet er i. Og da skjønner vel dere at den her er forløkke. Det er rett og slett en løkke som løper over en variabel. I det tilfellet her. Unnskyld, den løper over den variabelen, som rett og slett er en liste med tall fra 1 til 10. Ikke sant? Range, det gir deg en liste med tall fra 1 til 10, som en iterator. Og så sier du at du skal løpe over den, og den variabelen som skal løpe, som skal endre seg i hvert steg, det er i. Og vi håper at vi får fra tallet er 1 til 10, 10 ganger nedover. Vi bare går ut av... Sånn, og så prøver vi å kjøre igjen. Ja, det fikk jeg i hvert fall til da. Dere ser en rar ting. Gjør dere det? Tieren mangler. Det må dere bare lære dere. Det er irriterende. Men sånn er det bare. Den er ikke inkludert med. Altså når du... Det er bare sånn. Den tar intervallet fra starttallet til, ikke til og med. Til 10, ikke til og med. Så den range, den har en, du kan angi antall steg og hvor mye du skal hoppe hver gang. For eksempel 3. Og da hopper den over. Så starter du på 1, og så øker den med 3 hver gang. Og det her er den måten du lager vanlige forløkker på i Python, hvor du skal løpe over tall. I andre språk, så ser det, og det her er ikke, skal vi se, ikke gjør dette. Utropstegn, utropstegn, utropstegn. Og så dytter vi den koden som er OK ned. Dette er en typisk i et annet språk. At du sier fra at i starter på lik 1, og så har du en eller annen betingelse som i det tilfellet her er tom, og så øker du i hele veien. Eller for å skrive den ut litt mer eksplisitt da. I er lik i pluss 1. Og hvis du skulle hatt den løkka som vi har nede her, hvis jeg skal reprodusere linje 12 oppe på linje 6 her, så måtte jeg altså ha økt med 3, og betingelsen var at vi skulle gjøre det her helt til og med i var mindre enn 10. Den der gjør dette. De er helt like sånn i resultat, men bortsett fra at linje 4 er ugyldig syntaks i Python, men gyldig syntaks i C og P og P og sånne ting. Så
Så den type for-løkke som du ser der, den bruker vi ikke i Python. Bye bye. Vi bruker range-funksjonen for å gi oss de tallene vi vil ha. Og så løper vi over den. Hvis du ikke har lyst til å bruke range-funksjonen fordi det er håpløst, så skal vi bruke, nå sier jeg en variabel der, og så skal jeg lage en liste. List er lik. Hvis du bare skal skrive ut et par tilfeldige tall, 6 og 3 og 197, så lager du deg en liste på den måten, og så sier du at du skal løpe over lista. Og så håper vi at det går bra. Ja. Så enten så lager du deg en liste selv, eller så sier du at det er range fra 1 til 134 og øker med 27. Og så kjører vi det der, og så får vi... Først var den ene lista, min manuelle liste, og så var den andre lista. Dette skal vi kose oss masse med. Vi skal kose oss med lister, vi skal kose oss med forløkene som vi kan gjøre mye artig med. Og så skal vi se bittelitt på while, men der er jeg enig med læreboka at while bruker vi ikke mye. Så det er if, if else, if og else, if og else, og så videre. Og forløkene vi kommer til å kose oss masse med, og kombinert med funksjoner så kan vi nesten gjøre hva som helst mellom himmel og jord, og så videre, og så videre. Og så husker vi igjen at det ikke er forelesning på mandag. Da er det selvstudium. Takk for at dere møtte opp.